Da skal vi på besøk til rom 359. Her bor Gunnarsson og Tokstad. Skal vi se. Tar tid. Velkommen til oss. Hvordan det her? Det bra. Vi går ikke inn på dassen først, nei. Nei, det Tokstad ikke har vært der, så da... Det bedre å... Så her bor altså dere? Her bor vi, ass. Jeg er så heldig som får lov til å dele rom med denne karen her. Steilmannen fra Romerike. Også da pratmakeren fra Telemark. Så bra. Hvordan dette bekjentskapet, Tokstad? Nei, jeg bodde jo alene halve treningslæren i Tyrkia. Det var deilig. Så det var sykt deilig. Samme med Jakob litt, da. Men så hørte jeg skulle få en ny roommate, og da kom Niklas, da. Det var veldig koselig, altså. Ok, bare tatt, han har tatt nummer til Jakob og romkameraten? Ja, det ikke dårlig. Nei, det er... Setter seg respekt her? Ja, det sånn det skal være. Favorittnummer er 5, da. Så i alle klubbene jeg har fått mulighet til å ha vært i og det jeg leder, så vil jeg alltid ha det. Det liksom mitt nummer. Jeg likte Frans Bekkevagen da jeg var liten, så... Da skal jeg ha det nummeret der, ass. Det er god start her nå, godt tegn dette her. Ja, jeg håper virkelig, ass. Håper at man kan holde noen clean sheet, og han duden her til venstre kan score noen mål. Ja, du klarer det greit med han også? Ja, overraskende bra, ass. Det er svært sjeldent at man får liksom en roomie som er ganske lik seg selv, da. Han har jo mer apparater enn hva jeg har. Hva er det for noe? Hva er det for noe? Massasjepistol, da. Så da kan jeg ligge og kose litt selv da, når Andreas har kø. Du låner ikke den? Jo, jeg låner den masse, ja. Men han bruker jo 2 timer hver eneste dag, så det er jo batteri er tomt til tid, så det er jo... Han ligger og koser oss nå. Vet du ikke du med leggene dine? Leggene? Ja, leggene, låra, egentlig hele pakka, altså. 28 år blitt, så da... Ja, begge er jo 28, så det er jo... Jeg er jo blant de eldste. Jeg er tredjeldst, og Tokke er fjerdeldst. Så det er ikke noe tvil at vi er blant de mer etablert og rutinert i gruppa. Så vi tar vare på hverandre og hjelper unggruppa. Trengte vi en pratmaker? En til? Ja, trengte en til. Så det var fint. Hvordan er det her, da? På treningsleir? Nei, så langt fint. Det har vært veldig... Tøft, mye treninger, ikke noe ferie, så mye av tiden blir etter en fotballtrening at man sover her. Vi har jo fått beskjed av coach at vi skal slappe på rommet etter treninger, så det er ikke noe til at vi bruker den tiden da. Er det dette vi kaller tvungen hvile? Ja, det kan du si. Når du får beskjed om at nå skal du ha 90 minutter i senga, så vil jeg si det er tvungen hvile. Hvordan er det her? Vis oss litt rundt da. Du klarer å komme deg opp i senga? Ja, det klarer jeg så vidt. Nei, men her er jo mitt skap da. Og så Tokstad er egentlig alt annet. Her er skapet mitt. Hva er det på skapet til Tokstad? 3 stoler da. Det er skapet mitt. Så vi er ganske... Rommet er ok da. Men vi har med fotograf her også. Han er alle stedelsen her i veiene. Vi har pratet med Terje da. Det er jo noen av unge gutta som har... Det er veldig villige eller halvdere som har det sykeste rommet. Så det er vel neste år, da skal vi ha det rommet, og vi har fått snakket til Terje. Hvilken rom er dette? Ja, det er jo et rom med 2 king-size-senger og egen... Hva skal vi kalle det? Viljar Haldor, går ikke det på ansiennitet? Ja. Nei, men det er sånn det er. Det er... Får bare akseptere det, altså. De sover godt, i hvert fall. Jeg har jo byttet senga 3 ganger, så det er jo... Nå har jeg fått en godkjent seng, men... Det var ikke måte på en kveld, da. Han har byttet seng 3 ganger her på en kveld. Da lå jeg ganske rolig her, og så kom det da 4 stykker inn med en seng. Ut med den her da, inn med en ny. Han prøver den, ikke fornøyd. Ut med den igjen. Venter en halvtime, men han kommer da tilbake med en ny seng, og da var prinsen fornøyd. Så... Men det var helt rett da, for den første sengen var ødelagt. Ser ut som at noen tidligere hotellgjester har koset seg. Så da, den var ødelagt. Så den ville jeg ikke ha. Og den knirka sykt mye, det var bare vi satt, liksom la litt vekt på senga, og så lagde den lyd 30 sekunder etterpå. Så det er ikke noe bra, liksom. Så jeg skal jo sove her i... Det holder ikke det, ja. Nei, det holder ikke. Og den andre senga var jo sånn militærseng, da. Så det sa jeg, det går ikke. Så da fant jeg den siste senga, og da... Siden her sover vi godt?
Jeg har sovet bra, men det tror jeg på grunn av jeg er så sliten. Så jeg tror jeg egentlig har sovet bra på gulvet. Det kommer tett på hverandre her, men det går greit, eller? Ja, det har gått bra. Man blir selvfølgelig litt lei av hverandre av og til, da. Vi har litt kranglinger, men det Det virker ikke veldig lei av hverandre, dere, synes jeg. Nei, da. Nei, vi er fine, vi altså. Men det jo... Det bare en gang jeg har sett den skikkelig irritert, og det var det i går. Ja, det var vel det. På morgenen. Da... Ja, ferdig kan se det. Jeg var våken egentlig, for jeg føler jeg har fått en ganske god døgnrytme her. Og så på vei til do, så ser jeg på klokka, og så tenker jeg, shit. Nå er det frokost om 7 minutter. Og det var jo da 7 minutter og 1 time. Og da vekker jeg han da, og sier at nå har vi glemt å tatt på alarm. Da var han veldig lite fornøyd. Ja, men grunnen er liksom, han sier ikke på en sånn hyggelig måte å vekke meg. Han liksom, øy, har du glemt vekkeklokka, eller? Jeg bare, og så ser jeg på mobilen, 07.52. Og så vet jeg at frokosten er klokka 9, liksom. Så, og etter det får ikke jeg sove. Så jeg fikk jo sove en time mindre i år, så det var... meget irriterende. Her er det store problemer, skjønner jeg, i ekteskapet. Ja, men når det gjelder søvn og sånt, så er det... Vi trenger de... Vi har vel 9 timer om dagen, nesten. Når er det kveler? Når er det ro på dette rommet? Jo, det er ganske tidlig, ass. Tokstad er jo en... Han liker å spille kort, da. Så han spiller litt, men vi pleier egentlig å ligge i senga i 10, og så sitter man egentlig bare småprater og er på mobilen og sånne ting. Så det er ganske stille og rolig. Dere faller til ro likt? Ja, det er ikke langt ifra. Vi gjør det for så vidt. Vi kjører sånn her bedtime yoga da, eller sånn her, hva heter det du har? Nei, det heter headspace, men du har bedtime yoga. Ja, bedtime yoga, han har headspace, så vi varierer litt da. Tokstad liker å sove til lyd da, så balkongdøra skal alltid være åpen for han skal høre bølgene, og jeg mer motsatt, det vil egentlig ha det helt stille. Men det altså, hans prinsipp er greit liksom, siden han har... Siden jeg har liksom kommet og blitt hans nye roomie, da, så han får bestemme litt. Dere lærer hverandre kjenne. Nå har han pratet 80% av tida. Jeg synes at det her går ganske fint. Jeg får slippe til Tokstad litt. Han tror ikke at han prater noen ting, så han har fått høre på trening at han skulle prøve å ha 30 sekunder innimellom. Han ikke sier noen ting. Så da har jeg hent på rommet, at, selv om det bare avstod, at jeg har sagt at han skulle ha 30 sekunder, hvor det skal være litt av pause. Dere kom. Ja. Ja, men det, vi må gå bort den inn. Men det som er problemet er at hvis jeg ikke sier noe, så er det liksom, da er jeg sur eller lei meg, eller... Du føler presset egentlig, liksom. Og når jeg snakker så får... Så jeg må finne den balansegangen, da. Men tydeligvis er det vanskelig liksom den midt mellom. Ja. Enten prater mye, eller så prater jeg ingenting. Hvordan føler du dette går? Det er jo et utviklingsmål, så jeg må jobbe mye på det fremover. Men jeg tror det kan bli vanskelig å slutte prate helt. Det er helt umulig. Ja, du klarer det fint, så langt. Skal vi gå på hverandre, eller? Ja, det kan vi godt gjøre. Ja. Blåser nå alltid på banen? Ja, det blåser bra, ass. Vi var heldige med treninga, men akkurat nå så blåser det litt her, ja. Så her er vår flotte veranda. Ja. Så det Skal vi ta litt utsikt da? Ja, utsikt. Her, ja. Motlys. Det fint her da, gutter. Vi har vært jævla heldige med været også. Ja, de siste dagene så har det veldig bra vær. Men jeg synes første uke var egentlig ganske dike, med tanke på at det er litt sånn småregn når vi skal først begynne å spille fotball. Ellers så kan banen bli tørrere til tider, i hvert fall når vi trener såpass lenge som vi gjør. Men det har vært veldig bra så lett. Og godt så har jeg vært der i mange år, så... Skjønner du at jeg har lyst til å reise tilbake? Ja, vi trives godt her, Kristoffer. Ja, absolutt. Som man sier, vi har vært her i flere år og har ikke opplevd så bra vær. Stabilt, nei? Nei, så det er sykt deilig med godt vær og veldig bra baner og alt har vært perfekt ting. To treningslærer begynner å bli litt sånn metta nå, eller har vi fortsatt litt energi? Nei, vi har energi. Det eneste jeg føler på er å begynne å bli noen matleie og føler vi bare går og spiser hele tiden. Så... Det skal bli deilig å komme tilbake til vanlige rutinene igjen. Er det restriksjoner på maten? Det er flotte dessertfat her, nær sagt, men der slipper ikke dere til. Bare... Nei, men jeg har ikke vært på den avdelingen. Vi har ikke rørt noe av det. Det er veldig få styrer som tror jeg... Forbud? Få eller ingen som har rørt dessertavdelingen. Tør vi ikke? Nei, jeg tror ikke det. Er det noen som ser på tallerkenen deres? Fatene blir skannet. Så... Han har sånne radar? Nei, han har radar. Nei, det er viktig da. Du slipper etter Roing og Lystheim, hva god? Ja, de har levert på det høyeste nivået der, så de skal få lov å kose seg med tanke på så mange lange netter vi har, og så mye de gjør for oss, så det er viktig at de koser. Det er jo i toppetasje der, og har en 60-90 kvadratmeter balkon, altså han kjenner. Hørte jeg en annen som har sånn...
Sandroman, ja. Hvem det sikter til nå? Det er flott der oppe i sjette etasje. Jeg tviler ikke, altså. Ikke sant, Børre? Det fint i sjette etasje når jeg tar bilder av fugler. Han fant en fugler, faktisk. Ja, men vi koser oss alle sammen. Sånn skal det være. Ja, men det 10 minutter. Jeg tenker at det holder. Eller har du noe mer på hjertet? 80-20, eller? 80-20. Det interessante med det intervjuet her er at vi har prøvd nå mange dager. Er 5 dager. Ja, første dagen da kunne vi faktisk få det gjennom, men da valgte vi å ta det i morgen, ja. Som klassisk vi pleier å gjøre med andre ting. Men til slutt så gikk det da. Ja, det skulle lykkes til slutt. Ja, ja det så ut som det ikke skulle lykkes da heller. Men, hvordan synes du det er godt? Nei, det tok 5 dager da, så det har ikke gått sånn kjempebra med, men ja. Nå er vi her og har hatt intervjuet. Tror du de er fornøyde med det de har hørt og sett? Ja, jeg tror jeg er veldig fornøyd. Ja. Både sett og... Hørt. Ja, helt annerledes rett og slett dette her. Ja, absolutt. Hvis det noen som ikke fornøyde, så får du bare legge en liten kommentar, så skal jeg gjerne svare på. Legge inn en kommentar, ja. Det er viktig. Så gjør vi det på nytt når vi kommer hjem. Ikke sant? Ja. Nei, men det får være bra dette her. Hei, Børre. Hei. Hei.